Da skal vi vise et par ganske så ulike tilberedningsmetoder for grønnsaker. Det første vi skal vise er fasjering. Fasjering vil jo si at man fyller en ting. Man kan fylle det med så mangt. Vi har valgt å bruke noe som heter en duxellmasse. Det er en masse som består av sopp og løk som hovedbase. Så kan man også tilsette urter og vin i den basen her. Alternativt så kunne vi hatt en fiskefarse, en kjøttfarse, noe lignende som dette her, slik at det blir fylt. Det vi gjør når vi skal farsere en tomat, først så tar vi en hel tomat, snitter kjapt toppen, og så skal vi blansjere den. Grunnen til at vi gjør det er for at vi ønsker ikke å servere skinnet på tomaten, og da blansjerer vi den. Så da er det å duppe tomaten i kokende vann. Dette her går veldig fort, for tomat har en veldig kjapp tendens til å bli kokt veldig fort. Så her skal vi kun koke den til vi ser at skallet begynner å skrelle av naturlig. Rett i isvann, og da er det enkelt å skrelle tomaten. Da er det bare til å skrelle av skallet, veldig, veldig enkelt. Så kutter vi av toppen og bunnen. Dette gjør vi fordi den skal jo stå når vi gratinerer den, og hvis vi ikke kutter av det, så vil den ikke stå stødig. Og da, det vi skal gjøre, da skal vi fjerne innholdet og sørge for at den er tørr, så det ikke ligger en masse saft. Det enkleste da er å bruke først en liten kniv og løsne sidene på, og så bruker vi en skje til å grave ut innholdet. Da har vi tomaten sånn som det. Og så tar vi soppblandingen vår som vi har laget på forhånd. Da har vi kuttet opp sopp og løk veldig fint. Så har vi stekt det kjapt av i panna, hatt på litt grann hvitvin, smakt det til med salt og pepper. Fyller vi tomaten med dette her. Og så skal vi høvle over litt ost. Da bruker vi en fast ost. Her kan man bruke egentlig det meste. Vi har valgt å bruke en fransk ost som heter Comté, men her kan man bruke Jarlsberg eller parmesan. Sånne oster som det her. Så tar vi også topperen med bitte litt brødkrum, fordi vi ønsker å få en litt sånn crunchy, fin finish på den. Da skal jeg ta den og putte den i en salamander, eller altså det vil si under grillelement, sånn at den kun får varme ovenifra. Man kan også putte den i ovnen på si 200 grader og få den gratinert da. Det som er ulempen er at tomaten kan bli kokt og falle sammen. Så vi ønsker at den skal bli varm, men tomaten skal fortsatt ha sin naturlige konsistens. Da, mens tomaten står under salamanderen for å gjøre seg ferdig, så skal vi vise fritering, grønnsaker. Det vi har gjort da, mens jeg var borte og la tomaten inni, så har Alex kuttet litt purre. Så vi skal vise det i tillegg til å vise den panerte poteten. Poteten er da panert i mel, egg og brødkrum. Da friterer vi den. Der er det viktig at vi ikke har alt for høy varme, for da kan det fort skje at han blir veldig fort ferdig utpå, mens han fortsatt helt rå eller kald inni. Når det er en potetpuré, så kan den jo ikke bli rå, men han kan fortsatt være kald, og det er jo ikke det vi vil oppnå. Vi vil oppnå at han skal bli varm gjennom, og så skal den være fin og brun og skikkelig crispy på utsiden. Dette her kan man gjøre med forskjellige typer grønnsaker hvis man lager puré. Det som er viktig er at man ikke lager for løs puré, for da vil den bare flyte utover når man friterer det. Nå ser poteten ferdig ut. Det er ikke så mye som skal til. Nå har den fritert i cirka et minutt, og når potetpuréen da var ganske romtemperert tvers igjennom, så holder det til at den blir ferdig.
Andre måten vi da skal fritere på, det helt naturelle grønnsaker. Det brukes gjerne på sånn som purre I julienne, altså små fyrstykktynne staver, som garnityr til supper eller andre ting. Da tar vi bare purren rett oppi, uten å gjøre noe med den på forhånd. Man kan blansjere den på forhånd, men når man kutter det så fint og tynt, så ikke det nødvendig, for den blir sprø for det. Det andre ting, som gullrot eller sellerirot for eksempel, som harde I utgangspunktet, da må man blansjere det på forhånd for at det skal holde seg sprøtt. Og dette her tar faktisk litt lengre tid enn det man skulle tro, fordi at all væsken skal forsvinne og sprøten skal sette inn. For her har vi ikke panert det, så det mye naturlige væsker I grønnsaken. Det tar likevel ikke lang tid, men det tar cirka like lang tid som poteten nesten. Legger vi det litt på papir etter vi har tatt av, slik at det skal renne fra seg oljen, så har vi også litt salt på. Skal vi gå og se hvordan det står til med tomaten. Se her, her var tomaten også ferdig. Nå har den stått under salamanderen med god klaring, sånn at den ikke skal bli brent, I en 3-4 minutter. Da har man den der, og den kan gjerne toppes med litt finhakka urter for å få en litt fin grønn finish på den.